Det er veldig, det er utrolig fint å sitte med en så ung mann og vite at Rolf Wesenlund er din 50 cent. Vi får besøk av hovedrolleinnehaverne i Den unge Fleksnes. De skal lære oss å si «Dø!» Og i tillegg kommer Pål Anders Ullevålseter innom. Men det er verre når du må på do og sånn, selvfølgelig. Det er 10 ganger verre. Åja, må du bare la det gå i dressen?